Dette en gutt med kort lysebrunt hår og brune øyne. Gutten har på seg en rød hettegenser med svart snor. Han har også på seg en blå bukse og lilla sko. Dette en jente med kort svart hår og grå øyne. Jenta har på seg en oransje t-skjorte og en grønn hettevest med hvit snor. Hun har også på seg en lyselilla shorts og grønne sko. Dette et hus med brunt tak. Det et vindu I husveggen. Himmelen blå og skyfri. Dette et tre. Dette et oransje blad. Dette et gjerde. Det vokser busker langs gjerdet. Det en gressplen ved huset innenfor gjerdet. Dette skyggen til jenta, og dette skyggen til gutten. Gutten og jenta leker med en blå fotball på gressplenen.